Jeg har tatt opp situasjonen for foretak som kan bli utkonkurrert av statens tjenesteyter ehandel.no. Statsråden svarer at ehandel.no sin virksomhet ikke er i strid med konkurranseloven, på tross av at staten her har skapt en betydelig konkurransevridning, som kan true både andre selskap og statens eget formål med å styrke e-handelstjenesten. Hva vil statsråden foreta seg for å hindre at statsstøtten som kanaliseres fra Direktoratet for forvaltning og IKT, ikke vil virke konkurransevridende og samtidig ødeleggende for andre selskap? Statsråd Rigmor Aasrud. Ærede president, en rapport fra Statens senter for økonomistyring viser at gjennom økt bruk av elektronisk handel vil samfunnet kunne spare opp til 4 milliarder kroner i løpet av en 10-årsperiode. Det er derfor nødvendig at vi reduserer terskelen for offentlige virksomheter for å ta i bruk elektronisk handel. For å gi offentlige oppdragsgivere et tydelig insentiv for å ta i bruk elektroniske verktøy i anskaffelsesprosessen, besluttet derfor Stortinget i statsbudsjettet for 2010 å bevilge 19 millioner kroner til økt satsing på elektronisk handel. Dette er et ledd i regjeringens 5-årige satsing på økt bruk av elektroniske løsninger. Til grunn for den økte bevilgningen lå en forutsetning om at e-handelsplattformen i større grad skulle finansieres sentralt. Støtten koordineres gjennom Direktorat for forvaltning og IKT, som også forvalter avtalen om drift av ehandel.no og den offentlige e-handelsplattformen. Jeg kan derfor ikke se at like mange offentlige virksomheter hadde kommet i gang med elektronisk handel hvis vi ikke hadde valgt den løsningen som nå blir kritisert. I de landene som har kommet lengst på elektronisk handel i Europa, har man valgt en tilsvarende strategi som i Norge, altså å operere med en felles e-handelsplattform. Bakgrunnen for dette er at det blant annet er mangel på standardisering. Flere ulike plattformer vil gjøre det vanskelig å få opp bruken av elektronisk handel, noe ingen vil være tjent med. Difi jobber imidlertid kontinuerlig med standardisering, sånn at det i fremtiden ikke skal være nødvendig med en felles plattform. For å åpne for en bredt anlagt dialog med norske og europeiske e-handelstjenesteleverandører ble konkurransen om en ny operatør av e-handelsplattformen kunngjort og gjennomført i overensstemmelse med anskaffelsesregelverket og prosedyren i konkurransepreget dialog. Capgemini ble tildelt avtalen fordi de leverte det økonomisk mest fordelaktige tilbudet. Da Difi utlyste konkurransen om å være operatør av e-handelsplattformen, ble det presisert i anbudsdokumentet at sentralfinansiering kunne bli aktuelt. Støtten var derfor en del av avtalen som det ble konkurrert om. Det var derfor for øvrig en konkurranse der alle kvalifiserte leverandører av e-handelsplattformer hadde anledning til å legge inn tilbud. Med andre ord kunne også Prosjektservice, som i disse dager har vært en del presseoppslag omkring, lagt inn anbud. Kristiansen spør om hvordan jeg vil forhindre konkurransevridning. Svaret er at vi hadde en konkurranse da anbudet ble lagt ut, og vi ønsket én leverandør av plattformtjenester. Anbudskonkurransen førte nødvendigvis til at de som taper konkurransen, som ikke valgte å delta, ikke får levert den tjenesten på samme vilkår som den som vinner. Jeg mener at vi har lagt opp til et godt system som gjør at vi kan øke e-handel i fremtiden, og det har vært det viktigste for oss i denne saken. Ivar Kristiansen. Ja, president, jeg takker for svaret, men jeg synes ikke statsråden svarer på hverken spørsmål eller utfordring. Dette handler ikke om at eksempelvis Prosjektservice i Sulitjelma, som hennes forgjenger og tidligere statsråd trykket til sitt bryst, ikke la inn anbud på statens egen nettportal. Tvert imot så var jo poenget å styrke konkurransen og la Prosjektservice og andre bli konkurrenter til nettopp e-handel og den løsningen som staten går på. Og det at man har bevilget 19 millioner fra statens side, det var ikke for å skape et monopol som kan bidra til å ta livet av den konkurranse og den oppmuntringen som må til for å få på plass konkurranse og mer effektivisering og gevinst. For det som er statens suverent største innkjøpssituasjon, nemlig å bidra til effektivisering rundt innkjøp i Norge på mer enn 300 milliarder kroner. Så det man gjør nå, det er altså man bidrar indirekte med å gi støtte til de som velger et spesielt selskap
fortrinn her, og så tar man livet av det som konkurranse. Statsråd Aasrud. Jeg er ikke enig i representanten Kristiansens analyse. E-handelsplattforma et offentlig tilbud, men inn mot den e-handelsplattforma så det en rekke leverandører som leverer tjenester. I dag det 62 offentlige virksomheter som bruker e-handelsplattforma. Av de 62 offentlige virksomhetene det kun 2 som bruker Capgemini som driver e-handelsplattformen. De andre bruker andre leverandører som da leverer tjenester inn mot e-handelsplattformen. Og hvis vi skulle hatt, som Kristiansen foreslår, så måtte vi ha sagt i stortingsdokumenter at vi skulle opprette flere e-handelsplattformer. Det mener jeg hadde vært uklokt. Det hadde ikke bidratt til at vi hadde fått økt bruk av elektronisk handel, sånn som målet. Kristiansen. Ja, president, jeg blir bare mer og mer uenig i statsrådens resonemang, som bidrar til å ta livet av det som kan bli resultatet til slutt, og ønske fra Stortinget om en mer effektiv innkjøpsprosedyre, og det som kan gi råd og veiledning. Dette må i beste fall være frontkollisjon mot norsk konkurranselov. Og dette utvirker seg nå i løpet av 2 uker, og vi ser at eksempelvis Prosjektservice nå allerede 2 kunder, som henviser til at de blir stimulert av staten med opp til 200 000 kroner for å velge statens egen løsning. Dette styrker ikke konkurranse, og dette frontkollisjon med norsk konkurranse og internasjonal konkurranselovgivning. Så mitt spørsmål til statsråden til slutt må jo være om statsråden i det hele tatt interessert i å finne fattige løsninger som utvikler konkurranse på dette området, i stedet for å kvele konkurranse. Statsråd Aasrud. President, som jeg sa, så jeg opptatt av at vi skal ha en e-handelsplattform i Norge, og det også Stortinget sluttet seg til, gjennom at vi har orientert Stortinget i fjor om at vi skal bruke penger på å opprette en e-handelsplattform, ehandel.no. Så det opp til mange leverandører å bli med og levere tjenester inn i den e-handelsplattformen. Men inntil det etablert internasjonale standarder som gjør at vi kan eventuelt gå mellom de forskjellige e-handelsplattformene, så holder jeg fast med at det fornuftig at vi har en e-handelsplattform som det offentlige kan bruke, men det fritt fram for alle som leverer innkjøpsrutiner, e-handelssystemer, og bruke den plattformen. Og heldigvis så det mange andre firmaer som leverer tjenester og bruker e-handelsplattformen i sitt arbeid.